setter en veldig spesiell ramme rundt. Ja. Ovsinski virker som han ganske trygg på, på ledelsen her. Han har jo fått seg 15 meter eller et eller annet, ser vi. Så ja, han må vel gjøre en feil for at det skal gå gærlig her. Ja, 15 meter ikke mye riktig nok, men denne gangen så gikk det veldig bra. Du ser der blir han flagget av, så han tok den hitseieren her. Han tok hitseieren, men fikk seg nok en bekreftelse på at Stensrud blir en person å følge med videre. Det blir spennende å se andre hitet. Her ser vi han starter opp igjen for å komme seg inn i depo. Og her ser vi også på blomsterseremoni. Ovsinski da på første, Stensrud på andre og en svenske på tredje. Tobias Bergström det navnet på svenske. Ja, og Trond Gulbrandsen ser vi, følger opp på fjerde og Jørn Vanhem som lå langt foran en stykke, men klarte seg ikke helt inn. De tre siste plassene da Klas Eliasson, Jan-Erik Sandengen og Trond Viggo Vestby. Rune Ovsinski, du vant alle løpene i fjor og sa du skulle legge opp, men det har du tydeligvis ikke gjort. Nei, vi fikk NM-status i år. Da tenkte jeg å få prøve et år til. Det er moro å prøve å klare å få med seg NM-titel. Det har vært artig det, hvis det mulighet. Jeg ligger for godt an foreløpig da, etter et hit kjørt. Men vi får se. Hva målet for sesongen? Nei, det å vinne så klart. Vinne NM. Så det var hard kniving mellom deg og Magne Stensrud. Fortell litt om det. Ja, nei, jeg kom veldig dårlig ut i starten, og så sto jeg fast i gang, og så var jeg bakerst, og så måtte jeg kjøre meg knallhardt opp. Kjørte meg opp en del, og så så jeg Magne, da. Heldigvis var ikke han så langt foran, og så hadde jeg litt oversikt over hvor han var, for han, Magne og han svensken Tobias, var det regnet kom til å bli det sterkeste konkurrenten her, helt klart, og det ble det må. Du vant nå første hit, hvordan vil andre hit gå? Nei, jeg håper jo å vinne igjen da, men du ikke garantert før du går i mål. Det man skal til mål, uten tvil. Det viktig. Det mange jenter også med i spill her. De fighter hardt i også. Hva synes du om det? Ja, det jo, er vel en jente som kvala inn hos oss, og hun kjører fælt. Så det artig at hun blir med. Helt klart. Og snart konkurrerer med gutta? Nei, det kjempeskøy. Det artig. Det blir, du får litt ekstra piff da. Du kjenner at du må gi litt ekstra gass. Har det vært mange forberedelser for å kunne delta i dette løpet? Ja, treninga begynner jo allerede fra sesongen slutt året før. Trent fysisk og psykisk gjennom hele sesongen og mye kjøretrening gjennom hele våren. Absolutt. Ja, det ikke noe spøk å drive med ATV på høyt nivå. Du må satse skikkelig. Og hun jo med da, i disse hitene med elite, men klarer seg ikke helt til toppen selvsagt. Men slik det jo, man konkurrerer med de som bedre enn seg, og da blir du bedre selv. Det klart, sånn som for Ingrid sitt vedkommende, så havner hun midt i feltet i et NM-hit sammen med bare gutter. Og det nok en par av guttene som har sett seg selv litt i speil og blitt frakjørt av jente. Ja. Og det sier jo veldig mye om hennes kjørekvalitet. Og de beste gutta her tar jo turen til Danmark for eksempel, hvor også nivået litt høyere. Og i motocross vet vi at mange av de unge prøver seg i EM. Så det jo det som oppskriften, da, å prøve seg mot folk som bedre. Hvis ikke så blir du ikke bedre selv. Du utvikler deg ikke hvis du ikke reiser mot noe som bedre. Men nå det race i gang her, og det da elite andre hit, og vi ser Magne gjorde en bra start, Magne Johannes Stensrud altså, og han kjører trygt opp i starten her, og vi ser da Ovsinski, den evige ikke bra startende, men allikevel, han allerede her på en annen plass. Han allerede der på en annen plass, men for de som hører ekstra godt etter, så vil dere høre at det er en del ettertenninger og feiltenninger i syklen til Rune. Og skal du ta Magne Johannes på en dag som denne her, så kan nå absolutt alt klaffe, inklusiv sykkelen. Og vi ser også at regnet har begynt å komme, og det har jo sitt å si på baneforholdene. Absolutt, men det likt for alle. Så får vi se hvor store problemer Ovsinski har med motoren. Han må egentlig ha alt til å stemme hvis han skal komme seg forbi Stensrud her. Det absolutt alt må stemme hvis du skal kunne ta igjen Magne Johannes der, fordi nå Magne Johannes ordentlig foran, og han skal ikke bli lett å ta den nå. Ja, han har 15 meter, akkurat som Ovsinski hadde på slutten av første hitet. Ja, men hvis du legger merke til nå, så 15 meter, som jeg har sagt tidligere, det ikke all verden. Skal vi se, det nye nærmer seg, og det ikke mye om å gjøre her nå før Ovsinski. Skal vi se her nå? Der ser du. Ja. Der den nesten forbi. Den nesten forbi. Men så ser du, hvis du legger merke til det nå, så ser du, her det motorproblemet til Rune virkelig gjør seg gjeldende. For nå Rune helt akterutseilt. Allerede her så Magne jo faktisk ute av bildet, så langt foran han Ovsinski, at det vel mye som skal til for at
Magne ikke går med seieren her nå. Ja, det skal veldig mye til, for der har Rune hatt motorproblemer, tydeligvis fått sykkelen I gang igjen, men du har ikke sjans til å ta igjen Magne Johannes der nå. Og der gikk han I mål. Ja, der gikk han I mål, og det tror jeg Nord-Europas blideste gutt akkurat der og da I hvert fall. Ja, fordi den seieren her, den fører jo til at Stensrud, han vinner jo sammenlagt I første NM-runde noensinne. Og det har vi bevis på her, opp på pallen med han, og Sinski ser vi på andre plass, en veteran. Og vi måtte ta oss en prat med disse hovedpersonene som står her. Så endelig Norgesmester for første gang. Ja, veldig. Jeg ikke Norgesmester enda, det et løp til, men jeg fornøyd. Veldig. Det I september, siste rønn. Ja, Pevenaker, så gleder oss det. Og da skal du da vise hvem som sjefen til slutt. Poble. Nå vi likt på poeng da, så han vant sist litt, da vinner han dette løpet, så, men sånn det. Så det blir nok kamp inn til målstreken. Ja, Magnus Stensrud, gratulerer. Takk, takk. Veldig fornøyd nå. Et veldig imponerende innhopp I Eliteserien. Ja, veldig, veldig bra. Det var jo sånn jeg hadde håpet på da. Jeg jo trent og kjørt for å få til dette, så det jo, var jo målet. Hva må til for å gå fra juniorklassen opp til eliteklassen? Mye mer kondis og bedre sykkel. Det krever det. Så det var hard kniving mellom deg og Rune I, ja, så å si gjennom hele løpet, helt til han fikk motorproblemer? Hva? Ja, han hang på som et slips. Jeg følte at han ikke kom forbi I hvert fall. Jeg hadde igjen litt krefter her, så det føler det gikk veldig bra. Det var egentlig flaks for meg at han fikk problemer, for det gjorde jeg jo. En punktering og frambremser som ikke virker, så det var flaks. Hva strategien for å kunne nå helt I topps og bli Norgesmester? Nei, trene masse og vedlikehold på sykkel og ja, det egentlig det. Ja, poengdeling altså på toppen av eliteklassen. Magne Stensrud ligger nå før Rune Osinski plasseringsmessig, fordi han vant det siste hitet, men poengmessig de helt likt. Og på tredjeplass altså Trond Gulbrandsen. Vi må takke NMK Aurskog-Høland for en kjempeflott NM-debut, og pole position tilbake neste onsdag. Da det MX Shakedown på Lunder som går av staten. Ha det godt så lenge. Programmet presenteres av Arctic Cat, Høland Sparebank, Mesta og Yamaha.